heart manifestation in a big time combination. Sitter og batonger, dem tror at dem konger. Med sine kjepper og batonger, dem tror at sannhetens øyeblikk aldri kommer. Kjepper og batonger, dem tror at dem konger. Med sine kjepper og batonger, dem tror at sannhetens øyeblikk aldri kommer. Det finnes ikke en å være enn en arrogant tante. En snutt aspirant som er på høge konstant. En basant kverulant som tror han er kommandant. Som lukter vått lær og dårlig deodorant. Han elsker å ta sinne ut og være en demonstrant. Og frika ut med svarene dine blir for kontant. Han skjønner ikke konseptet blakk. Han er for godt vant, så han booster seg for å skjule at han er ignorant. Han har dedisert det voksne livet sitt til å beskytte et regelverk som regelrett beskrives på nytt. Sikkert tro at han kan være interessert i å lytte, like lite som han er hypp og konsentrer seg om noe nytt. Han liker stabilitet, og det er den han opprettholder. Med måten som han opprettholder den på er stort sett vår. Han tror at han stort sett har koll og kontroll. Men hold du nær av hans rolle, vi har arm som et troll. Han vekker fant og blir snakket til. Har rakka ned på de som allerede har det trangt og er langt rakka ned. Det her er visst nok de karene som lager fred. Men når de opp i turtall er det umulig å få slakka ned. Det er ikke vanskelig å se at de ikke takler det. Med den kvasi smarte ton, de står der og kakler det. Prata om partydop og vet ikke hva maka er. Sånne folk fortjener rett og slett å bli klakka ned. Kjepper og batonger, dem tror at dem er konger. Med sine kjepper og batonger, dem tror at sannhetens øyeblikk aldri kommer. Kjepper og batonger, dem tror at dem er konger. Med sine kjepper og batonger, dem tror at sannhetens øyeblikk aldri kommer. Hver by har sikkert en bra politimann, men det er mer enn nok av frekke broilere som gir faen. Som lær tøy og vreng på alle lover de kan, og gjør hva enn for å dra for fremmelsa i land. Så får de for seg at du er ufordragelig. Kan du ta deg faen i å gjøre livet ditt ubehagelig? Så gjør de deg noe galt, bør du ikke prøve å klake de. De mener de eneste som skal få legene sake de. En gang mot de har du ikke sjans til å vinne. En eller annen paragraf får de nok til å finne. Sikkert kall dem noen ting, da tar de rått inn. Hvor mange ganger har du sett en svin og ta opp inn? De banker uskyldige mennesker til døde neste dag på jobb. Ingen har sett, ingen har hørt det. De fortsetter det de gjør som om ingenting var skjedd. For å vette at Babylon er alibi og vittne er redd. Si meg hva som skjer, Babylon kontrollerer jobb fra nord og ned. Ja, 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 kan du si meg hva som skjer? Folk til dem har propontan og vil bare ha mer. De prøver å knulle skallen dyne, prøver å få deg til å slutte å rulle skallen din. Setter deg ned i bakken, putter deg bak i nakken din. Du vet det er rett sagt å si, folk til sender falske vittner på rettsak av dyne. Men jeg vil gå på feil sti og mangler ambisjon. Men jeg synger en sang i dyne, dømes for en del av vår nasjon. Men jeg vil gå på feil sti og mangler ambisjon. Men jeg synger en sang i dyne, dømes. Kjepper og batonger, dem tror at dem er konger. Med sine kjepper og batonger, dem tror at sannhetens øyeblikk aldri kommer. Kjepper og batonger, dem tror at dem er konger. Med sine kjepper og batonger, dem tror at sannhetens øyeblikk aldri kommer.